Hei, mange har problemer med å synkronisere OneNote-appen sin. Og da tenkte jeg at jeg skal gå kjapt igjennom noen tips til hvordan du kan få dette til å fungere. Den feilen som flest mennesker gjør når de skal bruke OneNote-appen mot OneNote på datamaskin, det at de har kanskje koblet til OneDrive privat på den ene devicen og Office 365-devicen sin på en annen jobb, skolerelatert. Det som viktig at du bruker den samme OneDrive-kontoen når du kobler opp mot hverandre. Jeg anbefaler, hvis du har tilgang, å bruke den profesjonelle løsningen, sånn som jeg har her, OneDrive Østfold College. Men nå skal vi vise hvordan det skjer på mobiltelefon. Jeg går inn på OneNote-appen på mobiltelefonen min. Kommer da inn i et dokument som jeg allerede laget. Hvis du ønsker å lage et nytt, så trykker du ned i høyre hjørne på denne plussen, og så får du et nytt ark å skrive notater på. Nå kan jeg klikke på mobiltelefonen, så har jeg selvfølgelig muligheten til å skrive inn tekst jeg måtte ønske. Men det som kanskje er viktigst av alt, det jo nå at vi logget inn på riktig konto. På iPhone så går jeg inn og så går jeg tilbake til et grunnivå der vi ser alle fanarka, og så trykker jeg på de tre strekene oppe i venstre hjørne. Trykker jeg på de, og så går jeg ned på dette tannhjulet, og så trykker jeg inn og skriver inn kontoen min. Og her ser dere at jeg har skrevet inn mitt konto. Når du skriver inn, så er det veldig ofte sånn i Office 365 at når du skriver inn brukernavnet ditt, alfakrøll og den enheten du tilhører, så kommer du videre til en ny webside, og så må du logge på nytt på denne websiden. Det kan være litt trøvlete på mobiltelefon, men det er viktig å gjøre. Samme på datamaskin, der går vi på fil, og så går vi inn på konto, og så passer vi på at vi logget på riktig konto. Her logger du da på konto hvis du får spørsmål om det. Ofte her blir det også videresendt til en webside innlogging. Nok om det. Da skal vi gå inn, og så skal vi vise hvordan vi tar et bilde og synkroniserer det over. Nå trykker jeg inn på mobiltelefonen min, slik at jeg ser et innsetningspunkt som blinker. Så trykker jeg på dette kamera som ligger nede til venstre. Trykker jeg på det, og så velger jeg ta bilde. Da får jeg opp bildet på mobiltelefonen min, og hvis jeg vrir til siden nå, så tror jeg også bildet mitt vrir seg på denne måten. Nå har jeg satt opp en PowerPoint slide, riktig nok på en skjerm, vanligvis er det jo på lerret, men jeg skal vise dere en kul funksjon. Så trykker jeg på og tar bildet. Da har jeg tatt bildet, og så retter jeg opp mobiltelefonen min igjen her. Ofte så sitter man jo skjevt i et auditorium, og sånn kan bildet av PowerPointen du tar bildet av se ut. Titt på den kule funksjonen som kommer nå opp hvis jeg trykker på dokument ned til høyre. Ta-da! Automatisk så har den rotert og klippet ut PowerPoint-sliden på best mulig måte. Og jeg trykker nå da oppe i høyre hjørne på applikasjonen min. Oppe i høyre hjørne ser dere at det en hake. Trykker jeg på den. På denne måten. Og da har jeg fått inn bildet. Og da lurer de fleste på, hvordan få dette bildet, eller dette notatet, over til OneNote? Ja, det skjer av seg selv hvis du venter lenge nok, men hvis du ikke vil vente lenge nok, da tar du og trykker på de tre prikkene oppe i høyre hjørne på appen din. Trykker du på den, og så velger du synkroniser nå, som står nederst. Så vil det gå kort tid, og så vil den være koblet opp. Ofte, der ser du at den kommer opp allerede hos meg, det veldig lurt å ha mobiltelefonen og PC-en din koblet på det trådløse nettet og ikke bruke 3G eller 4G hvis dette her skal fungere. Hvis du vil tvinge OneNote til å synkronisere, så høyreklikker du her borte, så velger du synkronisere notatblokk nå eller trykker Shift F9. Når du gjør det, så vil den bli synkronisert. Når vi først har dette her med bilder inne i OneNote, så vil jeg si to ting. Det ene at når jeg tar sånne slidesbilder, så pleier jeg å føre egne notater her til høyre for sliden, slik at jeg har mine egne notater mot lærerens PowerPoint-slide. Det synes jeg veldig nyttig. Og det andre nyttige jeg har tenkt å vise deg, det muligheten til å kunne høyreklikke på et bilde inneholdende tekst, og velge kopier tekst fra bildet.
Og så klikker jeg inn der jeg vil ha inn teksten, og så trykker jeg Ctrl V. Og da får jeg opp teksten, men forskjellen, nå er den redigerbar, slik at du kan redigere teksten fra bildet. Dette var en innføringsfilm i hvordan synkronisere fra OneNote-app over til OneNote på datamaskinen din.